Hei. Nå har vi snakket en del om hva som står i kapittel 2 i pasient- og brukerrettighetsloven. Nå skal jeg snakke litt mer om hva som står i paragraf 3, eller kapittel 3. Her står det en del om dette med at pasienten har rett til medvirkning og informasjon. Det gjelder for eksempel da rett til å medvirke ved valg mellom tilgjengelige og forsvarlige undersøkelser og behandlingsmetoder. Tjenestetilbudet skal så langt som mulig utformes da i samarbeid med pasient og bruker. Og hvis det dreier seg om barn under 18 år, så skal de tas med på råd når barnets utvikling og modenhet og sakens art tilsier det. Dersom pasienten ikke har samtykkekompetanse, altså ikke har mulighet til å gi samtykke, så har pasientens nærmeste pårørende rett til å medvirke sammen med pasienten. Ønsker pasient at andre personer skal være til stede når en slik helse- og omsorgstjeneste gis, altså for eksempel hvis faren min skal til legen og han har behov for at jeg er med, så skal et slikt krav kunne være mulig, og som hovedregel imøtekommes. Et annet viktig punkt er dette at pasienten har rett til informasjon. Han har rett til informasjon som er nødvendig for å få innsikt i sin helsetilstand og innholdet i da helsehjelpen som skal gis. Pasienten skal også informeres om eventuelt risiko og bivirkninger. Informasjon skal ikke gis mot pasientens uttrykte vilje, med mindre det er helt nødvendig for å forebygge skadevirkninger av helsehjelpen, eller hvis det er lovbestemt. Videre så står det i denne paragraf 3 at pasienten har rett til vern mot spredning av opplysninger. Det vil si at opplysninger som da gis av en pasient til en eller annen tjeneste innen helse og omsorg, så skal disse opplysningene samt andre personlige opplysninger behandles i samsvar med gjeldende bestemmelser om taushetsplikt. Jeg vil snakke en del mer om taushetsplikt senere. Dersom det er helt nødvendig at helseopplysninger oppgis, altså hvor dette med opplysningsplikten til helsepersonellet kommer inn, så skal den opplysningene gjelde så langt forholdene tilsier det, informeres om at opplysninger er gitt og hvilke opplysninger det dreier seg om. Her er en sak fra mars i år som går på dette med informasjon. Her er det en pasient som følte smerte i brystregion og arm, og som ble da henvist til hjertespesialist fra fastlegen sin. Det viste seg da imidlertid at det dreide seg om muskelsmerter, og ikke om noe hjerte-karsykdom. Men denne pasienten hadde høyt blodtrykk og høye kolesterolverdier, sånn at han hadde en høyere risiko for fremtidig hjerte- og karsykdom enn da gjennomsnittet for sin aldersgruppe. Men dette ble det imidlertid ikke informert noe om. Cirka 3 måneder etterpå så fikk pasienten lignende type smerter. Han tenkte da at det var den samme type smerter, det vil si muskelsmerter, og unnlot da å gå til legen. Det viste seg da at i dette tilfellet så var det faktisk et hjerteinfarkt. Han meldte da saken til Norsk pasientskadeerstatning, men fikk ikke medhold i Høyesterett for dette. Det som dommen i Høyesterett sier er at ikke enhver skade som er forårsaket av helsehjelp gir krav på pasientskadeerstatning. Det må foreligge en svikt i helsehjelpen, og man mener i dette tilfellet at det ikke har foreligget
noe svikt i helsehjelpen. Et annet eksempel jeg skal nevne, jeg har jo vært innom dette før, men går litt mer inngående inn i eksempelet. Dette er da også en sak hvor det viser seg at det er brudd på flere lover. Her har vi da en dement sykehjemsbeboer som ble filmet under vask og stell uten at de pårørende ble varslet på forhånd. Deretter så ble filmen vist usladdet til de andre ansatte. Hensikten her var å lære opp pleiepersonell for å gi den aktuelle pasienten en bedre tjeneste. Og selv om det er en god hensikt som ligger bak dette her, så er det viktig at man likevel ivaretar grunnleggende regler for integritet og verdighet. I dette tilfellet så ble det da åpnet en tilsynssak, og det ble konstatert at sykehjem har brutt flere lover. Blant annet helse- og omsorgstjenesteloven, flere paragrafer her, og flere paragrafer også i pasient- og brukerrettighetsloven, helsepersonelloven og pasient- og journalforskriften. Et annet eksempel på brudd på pasient- og brukerrettighetsloven er omtalt i en sak fra TV 2 tidligere i år. La oss se her. TV 2 fortalte i går om hvordan barne- og ungdomspsykiatrien i Stavanger nekter å slette en lett utviklingshemmingsdiagnose, selv om denne er gal. Henrikke fylkesmannen i Rogaland vil fjerne diagnosen en jente ble gitt da hun var 13 år gammel. De mener det er viktig at den blir stående. Merete ble sjokkert da datteren som 13-åring fikk diagnosen lett psykisk utviklingshemming av BUP i Stavanger. Den beskrivelsen som de ga av min jente, det var ikke en beskrivelse som jeg kjente igjen. Til tross for diagnosen gikk datteren ut av ungdomsskolen med 3,6 i snitt. Og i ettertid har to uavhengige psykologer ment at jenta slett ikke er psykisk utviklingshemmet. Men BUP nekter likevel å slette diagnosen. Merete har klaget saken inn for fylkesmannen i Rogaland, men heller ikke der sletter man diagnoser som helt uten videre. Vi mener at denne saken kan sammenlignes med for eksempel et røntgenbilde som viser en diagnose, og der nye bilder viser noe annet, eller ved en laboratorieundersøking, så blir det også stilt en diagnose, nærmere undersøkelser viser noe annet. Psykisk utviklingshemming er vanligvis ikke regnet som en sykdom man kan bli frisk av. Og selv om både lov og forskrift åpner for å slette en gal diagnose, mener fylkesmannen at det er best at den står. Og så vi forholder oss til pasientjournalforskrifter, som vi gir rom for en slik vurdering. Den gir jo også rom for å slette hvis dette er en diagnose som for det første er gal, og for det andre føles belastende for den det gjelder. Ja, den gir rom for oppretting av feil, for eksempel hvis det er ført feil dato eller lignende, men i denne saken så mener vi at den kan sammenlignes med mange andre feil diagnoser som kan opprettes på et senere tidspunkt. Og vi mener derfor at den bør stå.